Nothing ever comes to me, yeah, in a steady stream. But you gotta keep on going. You gotta live that dream. I know I ain't supposed to feel it, but oh how it feels. Hallo alle sammen, og hjertelig kom tilbake til en ny video her på min kanal. Du, Anna Simen Fjørs, heter jeg Therese Sørnes. Hjertelig velkommen er du til min kanal. Hvis du ikke har trykt på subscribe, så må du gjerne gjøre det helt under her et sted. Så blir du en del av familien vår. Og det vil du ikke ville være, det lover jeg deg. I dag så skal vi gjøre en sånn PR unboxing, eller en unboxing generelt. Jeg skal åpne pakket fra Daniel Wellington, så jeg allerede har åpnet, men kameraet mitt gikk som forstånd. Uheldigvis. We just gotta live with it, okay? Men vi skal ta en pakke fra Junker, så vi viser dere denne Wellington-pakken. Og that's it, egentlig. Så må dere huske å trykke på bjella, for da får du med deg alle mine fremtidige videoer, og du vil ikke gå glipp av noe som helst. Fordi du kjenner, I promise you. Men vi kan egentlig bare rett igjen videoen, og så blir virkelig at dere liker den. En ting så har jeg ikke sminke på meg i dag, fordi det er helt annet sant ute, og jeg kjenner bare, hvis jeg tar på meg det mine 20 kilo med sminke, så kjenner jeg bare at det er den ikke kan sitte på lenge, ok, så det gidder jeg ikke. Men til poenget mitt skal jeg åpne den med første pakke, men det er en pakke fra Daniel Wellington som var en klokka, fordi det er en klokka jeg skal ha et samarbeid med de. Så ville de sende en klokka til meg, og dette her er sånn, this is just my style, ok? Veldig mange Daniel Wellington-klokker. Jeg føler ikke jeg har funnet helt, liksom, my style, hvis du ikke skjønner hva jeg mener. Sånn klokka sier jo egentlig bare, oh god. Men jeg føler jeg fant det nå. This is going to be my baby. Sykt at du sånn merker. Men dere ser i hvert fall her, jeg skal ta den på meg om. The fucking amazing pretty. Is that the award? I don't know, but I don't care. Fancy dancy box. Veldig, veldig, veldig fin box, som sier. Jeg elsker boksen til Daniel Wellington-klokker. It's pretty okay. Her ser du klokka. Det er rosegul rundt, og han er svart inni. Og han har sånn veldig... Han har ikke sånn skinnreima. Så... And you guys, jeg har rabattkode til dere. Jeg har ikke glemt dere. Like I never do. Jeg har to rabattkoder til dere da. Men i hvert fall en rabattkode på Daniel Wellington, så jeg er litt usikker på hva jeg er. Men jeg skriver om skjermen, så kan dere bruke den om dere har lyst til det. Klokka her, så dere kommer til å se mye på Instagram. Så følg med deg, hvis du ikke gjør det allerede. Og så har vi det. Jeg har en pakke på Junker Mango. Let's open it. I'm fucking excited for this one. Ok, skal jeg ta det for seg her? Because it's a big box. Jeg stilte pakken fra Junker denne gangen, så bare tok meg så random. Jeg har liksom ikke tenkt over det, eller suttet det sammen på et eller annet vis. Så jeg bare... Jeg går snitt nå, you guys. Jeg har bestilt fila sko. Jeg har bestilt min nye sko, fordi I'm obsessed with shoes, ok? Jeg er veldig glad i kite sko. Jeg synes ikke sånn... Jeg er veldig glad for røde sko, men det kan ta next time. Next month, I think. Men de ser bare sånn ut. Dritfine, altså. Bare sånn ut, jeg har vist over sånn 38, tror jeg. Men altså, jeg elsker de. Rabattkode til dere, så er Therese15, så var det til 15. juli. Jeg har gitt 15% på vanlige priser, originale priser, ikke saltbrutt, ikke kampanjer eller dealer. Den skriver jo på skjermen. Men de ser for sånn ut, jeg glemte å bruke de, og jeg kommer til å lage en lookbook som kommer i en egen video denne gangen. Så stay tuned for det, ok? Jeg vurderte, fordi Junker har kommet ut med masse sminke og liksom beauty og sånne ting, så jeg tenkte jeg ville bestille litt sånne ting, men jeg tror jeg venter med det til neste år, hvis Junker vil være snill og ha en ny video med meg. Kila har kommet ut med en ny kampanje, you guys. Jeg skal vise dere noen produkter fra det. Så dere er noe fra LSE. Så hvis du vil ha denne pressen, så tror jeg de har veldig få igjen av den. Så hvis du vil ha den, you better hurry. Og jeg trengte en liksom sommerjakke. Så da valgte jeg denne. Ser det ut som en treningsjakke egentlig. Dere får især på lookbooken da, men han er sånn sånn. Og så er han sånn du kan stramme her, fordi han har sånn greier. Så han hefter selvfølgelig. Og så er han gul og blå, og så har han bare LS-merket her, og LS-er. Jeg tror denne er dritkul. Jeg har en størrelse XXS, fordi han er ikke XS. I need this one in my life. Han bare skrek, men han bare, Therese, Therese. Og jeg bare, ja, ja.
Så jeg måtte bare ha, men jeg passer XXX, I guess. Han blir bare veldig, veldig kort, tror jeg, men I can live with it. Ok, en shorts fra LSE. Jeg har lyst på toppen til noe, men den fant jeg ikke, så vi får bestille den en gang. Den er valgt i god XXX. 3, 2, 11. XXS, ja. Det er en shorts fra LSE som ser sånn ut. Så jeg ser på en rad her denne, og den var veldig fin. Og nå tenkte jeg å kjøpe meg selv, fordi jeg trenger jo nye shortser når jeg skal ut og reise til sommer. Og jeg gleder meg til å vlogge for dere sommer, og jeg skal se på droner og litt forskjellig, så det blir en kjekk sommer, tror jeg. Den ser sånn ut, han er rosa kvit, som dere kanskje ser. Veldig, veldig søt og fin, så jeg gleder meg til å bruke den. Men jeg kan ta en bra from Calvin Klein. Ja, den BH. Jeg er ikke så glad i vanlig BH. Jeg måtte ta BH, men jeg hadde BH på meg, men jeg måtte ta noe mye, fordi det ble så kramt. Jeg bare, I can't do this shit, ok? Men det er en Calvin Klein BH. Det er liksom, det er ikke sånn BAM Calvin Klein, hvis du skjønner hva jeg mener. Han er litt mer diskret. Som ikke ser, så står det liksom, det står som Calvin Klein sånn smått rundt den her. Det står som ikke er sånn syk Calvin Klein rundt hele greia. Og så har han litt mer sånn, han har skikkelig sånn fin mønster på han, synes jeg. Så da valgte jeg S. Håper den raser. Veldig, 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 veldig fin. Fra Urban Classics. Og jeg lånte kjortet til søsteren min, og det var sykt fint. Og jeg har aldri trodd at jeg kom til å like kjørt, sånn det er min kjørt. Men så fant jeg dette da, og jeg synes egentlig det var ganske, ganske kul. Fordi det har en sånn knyting på siden her, og jeg følte på en måte at det gir det en liten sånn kul stil til deg. Så står det 2020. Ok, jeg kan bruke en belt. Ser det sånn ut, det er svart, som dere kanskje ser. Og så er det sånn kuttet på endene her, som var veldig, veldig kult. Jeg gleder meg å bruke den, men det er masse, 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 masse i sommer. Ok, og så er det Fila kolleksjon. Det er et samarbeid med Fila og Junkyard. XXXY. Siste toppen. Ja, oi. This is big. Ja, det står Fila på den. Se. På armene, så gjør han sånn, har han sånn der, jeg håper jeg kaller det sånn der ready, set, go, pum, flagg, dere skjønner hva jeg mener. Jeg føler han var veldig, veldig, veldig stor, og på den andre armen står det, hva så det her da? Feeling, feel, nei, feeling, feeling, fila. Et eller annet. Nei, så jeg gleder å bruke denne her. Vet du hva, denne her tror jeg kanskje, hvorfor bestilte ikke denne her litt større, så kunne den vært kul som en kjole? Jeg tenker veldig kort, så når jeg får klemmer så blir det sånn, ah, jeg skulle bestilt den større, ah, jeg skulle bestilt den mindre. Men liksom, den er veldig, veldig kul, den har veldig sånn deilig stoff, herregud. The last thing for this time is fra samme kolleksjon, den nye kolleksjonen til Fila. Og jeg tror ikke jeg har en rød hettegenser, så jeg bare, jeg må ha den. Så Fila på den der, og så er den egentlig helt rød. Den har bare sånn hvit snorer med litt sånn rødt i. Og lomma her, og så har han det der fila-greiene på armene, nesten som alle fila-klær har. Det er vanlige basic fila-grenser, bare når jeg samarbeider med Junker. Så ja, veldig, veldig kul. Og denne ble veldig, veldig chillig. Jeg elsker ettergrenser, det er det beste som finnes i hele verden. Så ja, dere må sjekke ut den nye fila-kolleksjonen. Jeg er veldig, veldig fornøyd med de klærne, jeg kommer til å bruke de masse. Så må dere gjerne også sikkert ikke synes den nye bakgrunnen min, fordi jeg finner ikke på meg dette nå, fordi jeg har vi har et gjestrom, så jeg straks har lagt et studio, ok? Så jeg tror jeg kommer til å filme en del her fremover. Utenom det, så håper jeg at dere likte videoen her, så må jeg bare si takk til Junker, så vil jeg sende meg alle disse klærne her. Og jeg har rabattkode på både Danny Wellington og Junker. Og hvis du er interessert i noe av dette her, så er det bare å bruke dem, hvis du har lyst til det. Jeg vet ikke hvor lenge de varer, men det kan jeg skrive eventuelt under i beskrivelsen. Alle linkene vil være i beskrivelsen, og dere må gjerne trykke dere gjennom linkene. Fordi da ser Junker dere synes det er gøy med sånne videoer her, og da vil det komme flere ut. Så jeg tenker ikke så mye mer jeg egentlig trenger å si. I så fall skriver de inn på boksen. Og så håper jeg at dere klikker videoen, og dere kan gjerne videoen tommer opp. Og snakkes med neste video, håper jeg. Og så husk at jeg er veldig, veldig glad i alle sammen. Bye!